Mitt navn Asbjørn Rasdal. Jeg har vært prosjektleder for Steinberg prøveordning frem til nå. Og det har vært en krevende oppgave med korte frister, stort engasjement, både internt i Jernbaneverket og ikke minst blant Steinberg-beboerne. Men det har gjort det til et morsomt og et godt prosjekt. Jeg vil takke alle sammen. Lave togvenner, det er egentlig en fantastisk opplevelse å stå her i dag. De første møtene jeg hadde med Steinberg stasjon, da var det ikke akkurat det norske flagg som veier. Da var det litt sinte tilrop, litt oppgitt frustrasjon, over en følelse av at en ble glemt av politikken. En har hatt mange løfter her om hvor flott ting skulle bli, uten at en har opplevd at mye har blitt materialisert. På en tur som jeg hadde til Tønsberg for et drøyt år siden, så stoppet jeg innom Steinberg stasjon for å se selv hvordan det så ut her. For en ting er å se bildet, en ting er å se kart, en annen ting er å være til sted og se hvor ligger stasjonen egentlig i forhold til hvor folk bor. Hvor ser lokalsamfunnet ut? Jeg tok et bilde på den stoppen jeg la ut på Facebook, og jeg fikk mye kommentarer. Og noen forventet at når jeg stoppte der, så betydde det at en ny stasjon stod på plass dagen etterpå. For andre var det at jeg ikke da kunne love det et nederlag. Så reaksjonene og følelsene har vært mange. Og når man da ser hvor mange som har møtt opp her i dag, så forstår jeg jo den engasjementet som har vært i prosessen. Fordi at denne stasjonen er åpenbart viktig for lokalsamfunnet her. Og det... Det har vi tatt og følt på i prosessen også. Det er litt overveldende å komme inn som helt fersk statsråd, og plutselig bli møtt av mange løfter som min tidligere statsråd har gitt, som jeg ikke så mye av når vi kom der, men som allikevel er en situasjon som må løses. Fordi våre partier som nå styrer var også veldig tydelige når vi satt i opposisjon at dette var en stasjon vi mente hadde livets rett. Og så er det den jobben vi da må gjøre som politikere, å sørge for at vi får til at ting vi funker når vi også jobber med fagdepartementet sine folk og med etatene våre. Det er jo ingen tvil om at når en sitter ned og modellerer hva vil være effektene av å ha stopp på Steinberg stasjon, så vil det kunne skape forsinkelser i togsystemet videre inn mot Oslo. Og det er jo ingen situasjon som vi ønsker. Vi ønsker jo at jernbanen skal være pålitelige og til å stole på. Samtidig så er det våre så tydelige politiske løfter fra mange av oss at det å ikke følge det opp når vi faktisk har makt, vil også være uakseptabelt. Og det å da gjøre dette prøveprosjektet, der vi gjør oppgraderinger for å få en stasjon, der vi gjør forbedringer langs linjer for å kunne redusere risikoen på forsinkelser, gjør at jeg har en veldig god følelse på at dette blir en permanent ting. Det er vårt utgangspunkt når vi gjør dette, det at denne stasjonen skal bestå. Så er det da flere ting som vi må sørge for funker. Det ene er at vi må sørge for at togene er i rute inn mot Oslo. Det er altså fra i desember i fjor så er det over 100 flere avganger fra Oslo S hver dag, sammenlignet med det som var i november i fjor. Det betyr at vi pakker toglinjene stadig tettere. Det er rom for å på en måte flekse litt inn imellom. Det er ikke der lenger. Flytoget har sine ruter, alle de andre togsettene også skal gå, og det skal gå i ruten. Ja. Kan vi kalle det nye Steinberg stasjon? Åpne. Ja.